Nei, gå bort derifra. Gå bort. Husj, husj. Gå bort. Jeg skal bo her. Jeg skal bo her. Ja. Gå bort. Gå hjem med deg. Gå hjem med deg. Du. Husj. Jeg skal bo her. Ja. Jeg skal bo her. Er du for en kar? Hva er du for en kar? Skal du bo her? Jeg vil ikke ha deg her. Gå hjem med deg. Nei, gå ut. Husj, husj. Hva det er med deg? Så. Gå i skogen med deg. Husj, husj, husj. Uff.